Det er spennende samtaler vi har her. Ja. Vi jo seks damer som glad I hverandre, og synes det hyggelig å fremsnakke hverandre og være positiv til hverandre, og tror at det også en av de elementene som gjør at mange har så dårlig selvtillit I samfunnet vårt. Det fordi det så mye negativt snakk bak ryggen på hverandre, ofte blant kvinner. Men vi snakker jo om dette her med hva som kanskje noen av den filosofiske årsaken til at vi så orientert mot det ytre. Vi har en ekstremt materialistisk kultur med lite fokus på indre verdier. Og jeg tror nok at noe av det vi har sett de siste 10 årene, hvor man på mange måter fornekter den åndelige dimensjonen, eller den sjelelige dimensjonen. Man fornekter noe av dette, hvor viktig det det indre også, og at det må være en balanse, en slags yin-yang, en slags komplementær forhold mellom det ytre og det indre, og at det først da vi kanskje får et bedre, et godt selvbild og kan være trygge på oss selv. Og jeg synes noe av dette holistiske ser vi også innenfor medisinen. Gro Elisabeth Sille, du jo en fenomenal, fantastisk sanger. Å høre deg helt utrolig. Du har sunget sammen med George Clooney og Pavarotti, og du har vært på den internasjonale scenen som fiolinist, og du også helsecoach. Og du har så mange spennende erfaringer fra det store utland, kan man si, og et sånt, et fargerikt menneske. Og du har mange tanker om dette med komplementærmedisin. Ja, det jeg veldig opptatt av, fordi jeg tenker, eller det ikke min filosofi, men at kropp og sjel og sinn, det henger jo sammen. Nå har jeg vært opptatt av helse I mange, mange år, men ble jo ekstra opptatt I forbindelse med at jeg hadde en alvorlig ulykke I 2006. Og da gjaldt det å komme seg raskt tilbake på bena, for når man freelance, så har man ikke tid til å være syk. Og da begynte dypdykket ned I å finne ut hvordan man kan raskest komme seg tilbake igjen til arbeid. Og da det jo å bruke gamle filosofer som Hippokrates, ikke, som sa «Let thy food be thy medicine», gjøre kroppen basisk slik at cellene fungerer raskere og at den reparerer seg selv. Så jeg endret kosthold, ikke at jeg var noen sånn stor kjøttspiser, men endret kosthold og begynte å bli noen fleksitarianer, og nå jeg gått over til å bli veganer, og det jeg veldig, veldig fornøyd med. Vi spiser jo vegansk mat ja, her I dag, økologisk vegansk mat. Jeg så glad for at vi alle spiser vegansk mat. Fra Nordvegan, ja. Og det, dem kan vi anbefale, den restauranten kan vi anbefale til alle å gå og spise på. Ja. Så da pleier jeg liksom å si no, animal were harmed. Ja. Ja, for jeg jo da liksom helt imot å spise noe som har hatt puls og som har hatt et liv. Men mener du at det er noe I den moderne maten som eller mat generelt som gjør oss usunne og at vi blir syke av det der ja, du... jeg tenker at altså det et paradoks fordi nå har vi jo mat tilgjengelig overalt I den vestlige verden, men jeg tenker at vi spiser oss syk. Vi skal jo ikke lenger tilbake enn 40-50-tallet, ikke sant? Da drev man jo vekselbruk, og jorden fikk ligge brakk en sesong og hente seg inn igjen. Nå dyrker man på samme mark om igjen, og da man nødt til å sprøyte på kjemikalier for at plantene skal gro. Hvis ikke, så det en helt utarmet jord, og de kjemikaliene går jo rett inn I plantene og tilbakeføres til oss igjen. Så sånn sett så tror jeg vi får skrekkelig mye toksider, og så får vi veldig næringsfattig mat. Rett og slett. Men mange snakker jo om at kreft og framveksten av kreft kommer fra hva vi spiser, Line. Ja. Jeg jobber jo en del på et brystkreftdiagnostisk senter I Norge, men der ser vi jo at, eller generelt også, statistikken viser jo at her I Norge så vi et av landene I verden som har mest tilfeller av brystkreft. Og de som mest utsatt, det faktisk kvinner som lever til synlatende sunt. Og da kan man jo gjøre seg opp tanker, hva det I den sunne livsstilen, kanskje, som ikke så veldig sunt. Og jeg har en teori om at man kan, rett og slett, fordi de juicer mye, de spiser veldig mye grønnsaker. Jeg tenker at det lov å tenke selv når du ser sånne bilder med enten fly eller traktorer som bare har sånne dyser og en kjempekjemikaltank på hundrevis av liter med et stort dødning I hodet på, som de bare sprayer utover hele åkeren.
Og da hjelper det ikke å vaske den salaten eller agurken eller gulrøttene, for de går jo inn via jorden. Det er jo dette som er protesten mot Monsanto og disse store giftprodusentene. Og de sier jo også at det er en milliardindustri så til de grader at du gjør ikke folk oppmerksom på det. Og blant annet dette her med at man legger plastikk. Altså plastikk er jo et stoff som kommer fra under jorda fra oljeindustrien, som er et langt, langt, langt nede inn i jorda. Og så har vi utvinnet da, så vi slipper å ha papirposer, så vi kan ha det i plastikk. Men de sier jo at sånn som her i Norge i hvert fall, nå bor jo ikke jeg så mye her, og jeg ser andre steder, så kaster man jo grønnsakene ut på i fortauet, ikke sant? Og selger hytt og pin, og det kommer rett fra åkeren, og det er jord på det, og alt mulig sånn. Mens her ligger alt inne i hver sin plastikkpose, og det å ha den plasten så tett på ting, skal jo også ikke være sunt. Det er ikke bra, det er ikke det. Nei, det er mange faktorer, og det som er at man endrer jo måten man produserer mat på stadig vekk uten å informere forbruker. Som man gjør, for eksempel brød i dag inneholder jo vanlig mel, for eksempel, inneholder jo, tror jeg, 50 ganger mer gluten enn det gjorde bare for 20 år siden. Og man tilsetter for eksempel palmolje i kjeks for at det skal holde seg sprøtt. Hvis man ser på knekkebrød i dag, hvis du sender med knekkebrød i matpakken til barna, så er det sprøtt til lunsj. Når vi var barn, så var knekkebrødet en sånn lefse hvis du hadde pålegg på det. Og hvis du tar et brød ut av fryseren og skjærer en brødskive, så holder den brødskiven seg fint i dag. Men tidligere, når du frøser ned brødet og skar en brødskive, så smulte det seg helt opp, for eksempel. Det er bare sånne små eksempler. Men man endrer. Vi kjøper de samme matvarene, tror at vi spiser det samme, og så er faktisk innholdet noe helt annet, og det opplyses vi ikke om. Vi sier sånn i snitt at næringsholdet i frukt og grønt har gått ned med 50-70% i løpet av de siste 30 årene. Mm. Og det er jo helt dramatisk. Altså, den brokkolin ser jo helt likadan ut. Du ser det jo ikke på dem. Så jeg tenker vi som forbrukere blir lurt hvis man ikke nå begynner å våkne opp og så stille krav. Mm. Jeg har ikke noe behov for at alle agurk skal være like lang, om den er 19 cm eller 23 eller tykk eller tynn. I don't care. Ja, det er jo ikke naturlig. Ikke en agurk og ulike. Vi en gang forlot noe squash på hytta og kom tilbake 3 måneder etterpå, og det lå der like grønn og fin. That's scary. Derfor er det viktig å støtte økologisk landbruk, og også økologisk kylling. For vanlig kylling i dag blir jo sprøyta med veksthormoner for at de skal vokse fort. Så, og det får vi jo i oss. Vi, hele hormonsystemet vårt blir jo påvirket av det vi spiser gjennom kjøtt og mat. Så vi får i oss så mye tilsetningsstoffer og også E-stoffer. Som du også kan jo få vondt i magen av å spise E-stoffer, og det er jo veldig mange barn også. Så det er viktig å være bevisst på hva man får i seg. For at har man ikke god helse, så hjelper ikke å ha et godt liv og ha et flott hus og ha... Vi blir pene lik, da. Ja, det pene lik, ja. Vi råtner kanskje ikke. Nei. Beate? Det som gjør oss syk, 80% er fysisk eller psykisk stress som gjør at vi blir dårlige. Og da tenker jeg at som sprøytemidler og alt det her, det er jo det fysiske stresset for kroppen som gjør at vi blir dårlig. Samtidig med psykisk stress, det er jo sånn at for eksempel hvis man har jobbet veldig mye, har det tøft, er redd for økonomien sin, at ungene er syke, at det skjer noe rundt seg, at det stresser oss. Men sånn det fysiske stresset, som du sier, det alt det kjemikalene og sånn, klart at det gjør noe med en. Og det er jo 80% av det som gjør at vi blir syke er fysisk eller psykisk stress. Ja, det er skremmende. Det er rett og slett det. Og i tillegg så, altså jeg tenker sånn, jeg husker når jeg flyttet tilbake til Norge, det er på en måte blitt en sånn fanesak, så reagerte jeg veldig på at på fjernsynet det reklamertes for melk, med en fyr med melkebart, og vi skulle spise melk, for det var så, eller drikkemelk, for det var så viktig for skjelett, og så tenker jeg Norge ligger på verdenstoppen når det gjelder antall benskjøret. Og vi ligger også på verdenstoppen når det gjelder antall liter konsumt melk eller fra animalske produkter. Og da tenker jeg, hvor er logikken her? Altså, du får ikke noe sterkt kalsium av å drikke melk. Snarere tvert imot. Altså, vi blir jo virkelig benskjøre av å drikke melk. Og kroppen blir sur av det. Så det er gammel... Det er en gammel myte. Vi trodde det før, men nå vet man bedre. Men fremdeles, altså det er så sterkt i markedet, og jeg tenker det er så stor økonomisk vinning for de som holder på med det. At vi gjør jo barna våre syke med melkeprogram og
Det finns ju läge som fremdeles anbefaller mjölk när man har mavesår för exempel. Ja, kan du tänka dig? Och det virker bara mot sin hensikt. Och då tänker jag, tänk dig en ku som är det stora flotte dyret med massa skelett och massa muskler. Var får det alla musklerna och det sunda skelettet? Jo, från gräs. Den dricker inte mjölk från en annan ku och den dricker heller inte sin egen mjölk, ikk sant? Den spiser gräs och det är ju det starka klorofyllet, det är ju det som på något sätt ger oss ett sunt skelett. Och så är det ju ett paradox då, ikk sant, att vi ger mjölk till små barn när jag tänker morsmjölk innehåller cirka 6% proteiner, kumjölk 20%. Och jag tänker liksom att vår herre har skapat oss sånt så vi ska vara, visst det hade varit meningen att vi ska ha 20% protein i morsmjölken så hade det varit det. Ja. Mona. Ja, jag tänker på det är mer det psykiska som jag jobbar med då, mental hälsa. Det är inte det ena eller det andra, men det är balans emellan allt. För 50% av oss får en livsstilssjukdom. Är det så högt procent? Faktiskt så högt. Och det är det ena eller det andra, men var bevisst på vad är det jag tar i mig, vad tar jag i, vad putter jag i den munnen idag som kan bli ett resultat, för det är ju det du gör lite varje dag som blir ett resultat som blir den 80% på sikt. Hvordan vil jeg se ut? Alt start med det du putter inn der, og når du er litt mer bevisst på kanskje å spise litt mer økologisk, og det som er bra for deg er ikke nødvendigvis bra for meg, for vi er jo forskjellige alle sammen. Det kroppen min skriker etter er ikke det kroppen din skriker etter. Bare viljen er sterk nok, så kommer jeg meg dit. Men årsaken var det at det hjalp ikke, for kroppen fulgte ikke med. Så kroppen bare la meg ned i en skruestikke, og når, vi merker jo når vi er i balanse, for da surfer vi på bølgen. Og jeg pleier å si det er bedre å surfe på bølgen enn å bli slått av en bølge. Og da må du bare bevisst over valgene dine, kunsten å velge. Fordi det er hensikten, at vi er på plass i oss selv, og vet hvor vi vil. Og der har du også noe av dette holistiske igjen tilbake til den helhetstenkningen. At når vi blir for grådige, jeg tenker på mye av dette med hva som skjer både innenfor matindustrien, handler egentlig om grådighet. Ja, absolutt. Og det handler om en maksimering av profitt, som man kanskje kan, som er muliggjort selvsagt gjennom globaliseringen og dette med fri flyt og frie grenser og alt hva det er, så er det noen som sitter øverst på toppen. Og de er bare verdens utrolige rikeste. Altså 62 individer i verden eier nå halvparten, ifølge Oxfam, av alle eiendeler eller verdier i verden. Og det på en måte er et ekstremt samlet i veldig få mennesker skjønner. Og hvis vi, ja så det er noe med at er jeg litt ydmyk? Ok, greit, jeg får ikke kjøtt hver dag. Ikke sant? Jeg har ikke råd til å spise. Det er en sunn tilbakeholdenhet og en moderasjon. Og litt det samme kommer jo inn i det psykiske også. Altså, jeg kan ikke bare ture på med kroppen min, for da sender den meg ned i et eller annet hull. Jeg må lytte til kroppen og si at look, jeg må finne den sunne balansen som jo både buddhismen og kristendommen også snakker veldig tydelig om. Altså disse levereglene som gjør at du har en sunn yin og en yang, da, som asiatene sier. Du har en fin balanse. Beate? Og det, for du begynte så fint å snakke også om komplementær medisin. Og det tenker jeg, det har vi mistet oppi her. Fordi at ofte er det bare skolemedisin som råder. Du skal ikke lenger nedover til, liksom, til Tyskland eller til Polen, andre ting, hvor du bruker både naturmedisin og skolemedisin. Det er sant. Og jeg tenker det er viktig å bli... Og ikke bli fanatisk på noen av delene, at det enten er det skal du ha eller det skal du ha, men at man kan ta det beste fra det beste. Og jeg ser mye av den der skolemedisinen, den bunner jo i naturmedisin, for eksempel. Det er folkemedisin, rett og slett. Folkemedisin i digitallista, for eksempel, som revebjelle, hvor de kloke kone gikk og fant noe som de lager noe hjertemedisin av. Så snakker vi om kvinner. Tenk på kvinnen før, helt fra middelalderen og opp til i dag. De hadde ikke overlevd hvis det ikke var kloke kvinner som var jordmødrene, hjalp de andre, som ordnet med medisin, som gikk og hentet urter, som la varme omslag, altså som tok seg tid til å finne ut hvordan de her plantene fungerte for å hjelpe de andre. Og det er jo det vi sitter igjen med i dag. Og jeg tenker det, og det, vi har en fantastisk sånn kvinnegenerasjon i tusenvis av år som har gått foran, og det har bestandig vært dem som har vært synlige, som på en måte som blir tatt også.
Og det tenker hekseprosessen, det var jo de flotte kvinnene som torde var synlige, som var jordmødrene, som holdt på med naturmedisin, som hjalp andre. Og når du synlig, så kan du bli tatt. Men det veldig spennende med dette med Asia også. Altså, du jo homopat og har jo også alternativ utdannelse, ikke sant? Og det veldig interessant, for når man kommer til Asia, så har du jo alle disse butikkene, og der selger de jo da ulike urter og alt hva skal være. Ja, det kjenner jo jeg igjen både fra Afrika og andre i Sør-Amerika også. Er man forkjølet, så må man drikke minti, og det må man ha salt i, og så må man ha masse sitron i og sånn. Så det en langt større åpenhet for tenkningen som knytter alle delene sammen. Gro? Ja, nei, jeg helt, helt enig. Jeg tenker at vi har gått bort fra masse kunnskap som vi har innehatt gjennom mange generasjoner, men det også fordi, som du sier, det med profitt. Det liksom, det ikke store penger å tjene på å si til folk at du skal spise nok gullerøtter eller rødbeter. Så det noe med det. Legemiddelfirmaene kan ikke ta patent på nei. Naturen. Men det prøver de nå. For eksempel sånn som aloe vera, som en universalplante, så du kan bruke både utvortes og innvortes. Nå sitter de i laboratoriene og prøver å konstruere den kjemisk, ikke sant? Så de kan putte den på en reagensglask, og de kan putte den på en boks, og selge den i en butikk, for da kan du ta liksom 80-gangeren, i stedet for at du og jeg kan ha den i en potteplante hjemme. Jeg tilbake på det med grådigheten ja, i Vesten, og jeg vil si grådigheten i Vesten. Ja. Jeg bor mye i Midtøsten, og der ser jeg når man går og skal kjøpe grønnsaker, det jo aldri sett så mye rare agurker og så mye. Hvem som styrer at alt, og hvem har sagt at det beste å få bare de agurkene eller de? En paprika ser jo sånn ut, og sånn ut, og sånn ut. Men hos oss så det målet, altså det helt trill runde. Så det som sprøtt da at når de tester det for vitamininnhold, så inneholder de jo grønnsakene mindre og mindre vitaminer. Ja. Så vi må jo spise enormt mye mer for å få samme mengde vitaminer. Hva skal vi spise da? Må man spise økologisk? Ja. Det veldig dyrt. Det veldig dyrt. Ja, det jo også en myte. Det klart i Norge det dyrt, men i Schweiz for eksempel, så jo det meste av jordbruket økologisk. Og de driver veldig effektivt og økonomisk, så det en myte at det dyrt å drive økologisk. Men det jo lagt opp til det her, fordi at det noen som tjener veldig mye penger på at man ikke dyrker økologisk. Og der tenker jeg at det helt feil. Det burde jo vært motsatt. Det jo de som på en måte forpester jorden og bruker kjemikalier. Der skulle de virkelig svidde på lommeboken. Også de som da velger å dyrke økologisk og ta vare på jordbruk og kanskje drive litt mindre, de skulle jo virkelig løftes frem. Det som problemet nå at når noen kjøper, hvis jeg kan si det, Monsanto-frø for eksempel, da, så vil jo avlinger, eller det vil jo, frøene fra dette spres jo overalt, og disse jo mye mer motstandsdyktige enn de økologiske, de naturlige. Så det vil jo ta over etter hvert og ødelegge den naturlige avlingen også. Og det ganske skremmende, synes jeg, at man faktisk ikke får lov å velge en gang lenger selv. Og vi skal kanskje ikke snakke så mye om den amerikanske situasjonen og bøndenes situasjonen, men jeg synes det en skremmende utvikling vi går inn i, og folk bare lukker ørene, og vi blir tutet ørene fulle med at det ikke noe benefit å kjøpe økologisk, for eksempel. Det ikke bevist at det sunnere og sånt nå. Men igjen tenker jeg det lov å tenke selv. Jeg veldig enig med, deg det, og jeg snakker gjerne om USA der, fordi jeg synes det en veldig skremmende trend. Ja. Når man besøker USA også, og du legger merke til menneskene, menneskekroppene, og du ser det usunne kropper, og de går rundt og sutter på alt dette sukkeret sitt, og alle høye disse prosentene som også får diabetes, og på en måte det også en ting man ser i både, altså, at dette med sunnhet, å ha en sunn balanse innebærer også å si nei takk til alle disse dessertene, og nei takk til alt dette sukkeret. Altså den selvdisciplinen, det synes jeg også en kvalitet vi på mange måter i ferd med å miste. Jeg har liksom krav på å gjøre alt jeg vil, jeg har krav på å være så utro, jeg har krav på en måte bare dolke veninder, jeg har krav på bare selvhevdelse og det vi kaller selvrealisering. Nå karikerer jeg jo selvsagt det litt, men liksom jeg og meg og mitt og jeg spiser hva jeg vil, og det er en egotrip som faktisk Jeg veldig enig i det. Samtidig så synes jeg også at man skal ikke bli så asketisk at man glemmer å nyte livet, nå, i forhold til mat spesielt da. Men det jo så mye nydelig mat, ikke sant, sånn som det vi for eksempel har hatt i dag, som økologisk, det rent, det uten tilsetningsstoffer.
Og mange tror jo at vegansk eller jo veldig kjedelig, men det jo ikke det. Du kan jo spise så fargerikt, og så det som bivirkningen at man kjenner at man får energi, for du får mat med enzymer, ikke sant? All kokt mat og sånt, det jo helt død mat. Den gir oss kalorier, men den gir oss ikke energi, sånn som de levende enzymene gjør. Men jeg lurer på hvorfor slutter folk så mange å spise kjøtt? Jeg spiser lite kjøtt, før spiste jeg mye kjøtt. Jeg har selv tenkt på at en av tingene vi vet at man behandler dyrene veldig dårlig. Ja. Og jeg føler at vi som menneskerase satt her. Vi satt her av Gud til å forvalte jorden og være god mot dyrene. Ikke sant? Og på en måte forvalte en god holdning til dyrene. Men når menneskelig grådighet kommer inn i det med kjøttindustrien, og vi ser hvordan dyrene blir behandlet, derfor har jeg veldig stor respekt for dyrebeskyttelsesgrupper og aktivister. Det mener jeg virkelig mennesker som gjør Guds arbeid på jorden, for å si det sånn. Mm. Fordi at man virkelig med og vil beskytte disse som ikke har en stemme som dyrene. Jeg tenker på liksom... Ja, det noe som bare ligger i så mange av oss at vi bare kjenner at vi orker ikke mer kjøtt? Har jeg inntrykk av mange snakker om det. Jeg tror hvis man kjenner etter det, det var noen som lagde en sånn morsom sammenligning. De sa at hvis du setter en toåring i en lekegrind, og så gir han et eple og en kanin, så vil han kose med kaninen, og så vil han leke med eple. Og setter du en tiger i samme lekegrinden med en kanin og et eple, så vil tigeren... spise kaninen og leke med eple. Så fra fødselen så vi nok ikke kjøtteter. Jeg tenker at det til at hvis du ser på tanngarden vår, vi har på en måte ikke de hoggtennene til å flære kjøtt, vi har ikke klør som kan flære kjøtt i vilt tilstand, så jeg tenker at det tillært. Så altså det jo en mannsalder siden jeg sluttet å spise kjøtt, for det var dyretisk hensyn, for det var vennene mine, og jeg kunne ikke spise de. Men jeg har jo prøvd i eftertid, men det gir meg jo ingenting. Jeg synes ikke det smaker ikke noe godt. Og nå når man da vet på en måte hvordan dyretransporter og slikt foregår, så... Ja, det opprører meg veldig. Ja, veldig voldsomt. Jeg vil... Og det lett på en måte å la være, og man kan skru av den linken på Facebook og liksom la være å se, men... Du har altså, Jerry Verovsky, som startet den største globale organisasjonen som har med veganisme å gjøre. Han har lagt ut, eller noen har lagt ut foran, noe som heter The Best Speech Ever. Den anbefaler jeg virkelig å se, og bare tvinge seg til å se den, for da bør man ta et oppgjør med seg selv, mener jeg efterpå. Det etisk forsvarlig det jeg gjør? Velger jeg bare sette på skylappen og glemme, eller tar jeg tak her og nå? Og jeg vil si, frembring en skål for oss alle sammen når vi nå sitter og snakker om disse temaene. Og man kan være enig eller uenig, men jeg tror det veldig viktig å reflektere over grådigheten i kulturen vår, også når det gjelder dette med matfata. Både hvordan vi behandler dyrene, hva vi blir syke av, fordi at vi ikke respekterer dyrene, og hvordan vi forgifter mye av jordbruket vårt. Å bidra til et sunt og et økologisk jordbruk med respekt for Guds natur. Respekt er fint. Ja. Det skal vi ha. Ja. Skål, ja.